Erosjon er et begrep som brukes om det som skjer når ytre krefter sliter ned fjell og steiner. Erosjon kan skje ved hjelp av forskjellige naturlige krefter, for eksempel vind, elver, isbreer eller bølger. Erosjon i seg selv er sjelden nok til å slite ned de fleste bergarter. Men etter en prosess som heter forvitring, kan erosjonen bringe med seg det som er løst. Enkelt sagt, det er lettere å erodere noe som er forvitret. Uten erosjon ville det aldri dannet seg for eksempel elvedaler og svaberg. Erosjon har også brutt ned de fleste fjelltopper, sånn at det ikke er så spisse som da det ble dannet. Et eksempel er den steinen her, som er slitt ned av erotiske krefter.